Hallo alle sammen, og velkommen til en helt ny video. Og velkommen til kanalen vår. Vi har med Truls. Han skulle egentlig ikke være her, men han tvingte oss. Så da er han her i dag. Ok, fint. Jeg ble sånn second rang person igjen nå. Second rang, ja. Second rang. Oi, da har vi begynt. Da har vi for så vidt i gang. Hva er det vi har fått her da? Og Dian! Vi spiller Skywars da, for de som lurte på det. Ja, vi spiller Skywars går ut på egentlig at... Jeg har aldri spilt Skywars her før. Det er sånn man har en verden, eller en slags plass selv. Og Dian, look at me! Der man driver med å liksom prøve å... Går det ikke an å bygge seg ut eller noe sånt der? Jo, men det har ikke blitt åpnet enda, så man får lov til å... Ja, så er det meningen å skyte hverandre ned, eller bygge over til andre plasser, og ta de og drepe de. Lucky Orbs, hva er det jeg fikk med? Fikk noen helt trynne greier. Du kan lage med diamonds på det. Ikke sant? Vi teamet. Er det lov? Det er lov! Vi er på lag. Til det oss igjen, ok? Det brukte Markus å gjøre før, tror jeg. Jeg vet ikke engang om det er lov å teame. Ja, men det gjør vi. For vi er gangsters. Jeg tror ikke man blir gangster av å liksom gjøre akkurat det her, liksom. Spiller Minecraft, tror jeg ikke jeg er en sånn typisk gangster. Og det er du, Truls! Truls! Hvor er jeg? Hei. Der er du! Heisan! Skal jeg komme over til det? Heio! Å, jeg har diamondsverd og sånn, jeg. Jeg fikk sånn... Det er litt bra. Litt bra? Bare litt? Bare litt. Bare litt. Ja, ikke noe sånn skikkelig. Det går an å få bedre. Gøy! Ok, er det noen som prøver... Oi, er det en som har kommet? Nei! Jeg skjøt Markus ut. Han er Martinus. Martinus, men det er... Sorry! Nei! Martinus! Nei! Jævari! Dere ble på en måte skuls, men det var litt dårlig gjort da. Det var deilig! Jeg gjorde det in-game! Du kan ikke tro at kødde med meg! Det er derfor jeg hater å sitte ved siden av folk når jeg spiller. Ja, men jeg har ikke gjort noe spesielt mot deg. Hvorfor gjorde du det egentlig, Truls? I felt like desk in that ass! Ok, hvor er det... Hvor er det du er? Bare se etter en fyr som har sex. Som ser sexy ut. Som har sex. Se etter en fyr som ser sexy. Ok. Oi. Markus, har du funnet noe morsomt? Splash poison. YOLO! Ok, dit du drar nå er det ingen, fordi han har løpt inn til midten. Dit du drar er ingen. Seriømes, se om han ser på meg. Det er ingen som ser. Jo, nei. Han er fortsatt i midten der. Så du kan fortsatt gå over. Du kan se om det faktisk er noe i kjesten. Nei! Du må gå over! Du kan løpe inn og ta han der. Ja, han har diamondrustning, men jeg tror han ikke har bra sword. Han var jo på kanten her, du kunne jo kicka han utenfor. Han prøver å ta litt sånn der... Han driver å se på han. Han bare så på meg. Han ser på deg. Se på... Se på Markus i sitt naturlige hat. Get wrecked, mate! Oi. Ok, ta han før han tar på seg gear da. En eller annen form for... Klarer du ikke å... Klarer du det her? Klarer du å bygge det over? Oi! Begge til deg. Du dør før med! Ripp! Diamond case. Vi er i gang på en ny runde. Wow! Oi, jeg er diamondsverd da. Oi, jeg fikk en creeper! Stikka! Stikka! Ditt problem. Stikka! Ok. Det gikk nesten bra. Diamonds? Jeg hørte en creeper du sprengte. Ja, det var min. Oi, sjekk her da. Jeg trenger jo ikke mer helm. Går dette bra? Hvor har vi? Der er en chest til. Oi! Jeg holdt på å hoppe utenfor. Vi skal gjøre det før vi starter. Er det noen som har et stone sword? Jeg har et iron sword. Jeg har et iron sverd. Ok, er det... Nei, ikke drep meg denne gangen! Please da, jeg er så glad i det. Det er ikke lov til å time, da. Det er ikke lov til å time. Er det ikke? Nei, det stod no teaming. Så hvis jeg dreper deg, så er det... Og er det derfor du drepte meg i sted?
Nej, jag bara nej, akkurat det var för att jag hade lust att daska på rumpa och för att du stod i en väldigt rar position, men det är en helt annan sak. Oj, jag måste lägga på. Det hörs bara så fel ut. Nej, säger du det? Nej, säger du det. Ska vi laga en bry mellan oss, så du i alla fall har bry mellan oss. Hvis du slår meg utenfor nå, så smekker jeg deg i virkeligheten. Hvor hen? Det ikke morsomt to ganger, si. Oi, damn. Okay. Oi, hvem er der som bygges ut? Jeg tror det er meg, var det det? Oi, shit. Var ikke det meg? Jeg må lage mer fortest mulig. Jeg har ikke nok, og jeg har slutt å slå den ut derifra. Check this out. Okay, sjekk det her ut da! Sjekk på meg, bro! Du var full iron, du! Jeg ble poisonet! Hvorfor ble jeg poisonet? Karma! Karma, bro! Jeg fikk også karma. Det. Ok, nå fikk jeg liv igjen. Det er karma. Er det karma? Karma hit jo, liksom. Skal vi se om det er noe nedi her? Oi, diamonds. Nydelig. Oi, diamond helmet. Å nei. Okay. Jeg har to diamonds boots. Har du to diamond boots? Diamonds boots? Så, tre diamond boots. Du sa diamond boots. Diamond boots. Diamond boots. Ok, nå kan jeg lage. Finally. Hva er det jeg får her da? Jeg får noen sånn heldig løkke. Det hørte jeg. Jeg bare hørte. Oi, jeg har diamond sword. Jeg hadde det i forrige. Men ingen bryr seg om forrige. Folk bryr seg om nå. Er det noen som kan? Okay. Se, jeg har to diamonds, seks irons. Ja, se på inventory mitt. Se. Oh. Se på han. Sykeste da. Oi, du har bygget over til meg. Jeg har prøvd å bygge over, fordi jeg tenkte vi skulle... Du klarte å hoppe utenfor. Hallo. Du. Jeg ble redd, sorry. Ja, vil du ha ting fra meg? Nei, jeg trenger ingenting. Vi vil bare komme oss videre. Jo, men se her, jeg har chestplate til det. Og iron boots, og litt forskjellig. Iron boots? Ok, ja, greit. Så lenge ikke det ser ut som vi teamer, så. Nei, da, det gjør vi ikke. Nei, det gjør ikke. Du er så oppgitt, for du bare... I hate this now. I hate this game mode. Okay, her er det... Jeg passer på det. Det er bra. Bare ta igjen noen greier der. Oi! Du håper å dytte meg utenfor. Jeg bare prøvde å åpne litt. Oi! Jeg prøvde å åpne også, men har du nok til å bygge deg ut dit? Du kan få med, hvis du vil. Oi! Nei! Hva skjedde? Hva? Jeg ble skutt ut. Eller noen slo meg. Hva? Jeg har ikke slått. Oh, you earn two tokens. Du, se her. Går det bra? Du skulle avkjøsten. Nei, se her. Trenger du en trukkorsklem? Nei. Se her. Det som bruker å skje, det er at når jeg holder her, så blir jeg borti den her, og da slår den. Så det er det som skjedde. Så du hittet meg uten å hitte meg? Ja. Se, okay. Det er noen gang når jeg blir borti her med vilje, fordi den her, de liksom, og bare puff, plutselig så bare, det er en som prøver å skyte meg. Ja, jeg skjønner jo det, da. Hvem er det som skyter? Hvor er det han er igjen? Er han borti her et sted? Jeg ser ikke hvor han er. Han er bort på øyet der. Jeg ser ingen der. Hvor lenge tror du overlever det? Jeg dør om 3, 2, 1, aldri. Du ble nesten skutt. Jeg så den pilen fly forbi deg. Han prøver å skyte deg. Try me. Hvor er det han er hen? Han er langt borti der. Han er på toppen der. Han har en base på toppen der. Og deg, mamma, full diamond-rustning da. Ja, du er ganske skutt. Ganske på trinne. Prøv å komme deg inn til midten. Jeg vet ikke om det er noe interessant her, men... Neida, det er en kjeste i hvert fall. Og så er det masse ores. Sykt mye ores. Se her da! Det er masse ting til en fyr her, hvis du klarer å komme deg til midten nå kjapt, for det er ingen andre her. I'm trying to. You try, man. Se, du må ta det her da!
Ja, ja. Ta diamond. Ja, ja, ja. Det gir deg gear. Se på alle de folka som har døva rundt der, som der borte for eksempel, så er det helt sjukt nye ting. Se. Oh my god. Så hvis han kommer seg, hvis du bare herregud, bygger deg kjapt over nå, han ser ikke din retning, han driver og bygger selv. Så hvis du bare bygger deg kjapt over, han ser ikke på deg nå. Det går fint, det går fint. Det går fint. Hopp opp. Okay, hvor er items? Rett frem. Rett frem. Å, det var lava. Der har vi masse greier. Yes. Boom. Boom. Se om han kommer i nærheten her. Han er liksom oppe på tårnet et eller annet sted. Ja, men dere må følge med på deres skjerm. Ja, liksom. Jeg skal se her. Skal vi se. Å, jeg skulle ikke ha... Ok, han driver og ser på deg nå. Han skyter snart. Da, han prøver å... Han lurer på hva han skal gjøre for noe. Hva er planen din? Vinn. Hvordan skal du få ut en fyr? Hei, Markus, ser! Her er sånn fullt av sånne her. Hvis du ødelegger... Se på min kjær, Markus. Hvis du ødelegger diamond sånne, får du diamond gear. Jeg vet. Han har ganske mye diamond gear, da. Jeg må bygge meg opp. Kjem han? Nå bygger han seg over. Forsken, jeg har ikke diamonds, noe. Markus! Men han har ikke noe crafting table, eller noe. Så det er liksom... Smart. Korean. Han er på den lille øya. Du kan... Hvis du er på buet, så kan du skyte han av. Du klarer å skyte han av. Nå gjemmer han seg. Korean, ikke bruk opp alle. Har du ikke noe... Jeg ser bare han. Jeg ser bare han. Har du ikke noe wood? Han driver og... Se, her er wood, Markus. Markus, her er wood som du kan craft. Wood. Du kan øre deg wood, og så lager du det. Nå er det en fyr bort på øya her, som enten det er vann. Hvor er det nærmeste, vet dere? Hvorfor lager du ikke det crafting cable, Markus? Kan du ikke bare angripe fyren, da? Markus, lag det crafting cable. Bare angripe han, da. Han står jo ute på toppen der og har ikke peiling. Nei, fordi han har chest bak seg. Nei, men du kan drepe han ved å skyte han mange noen ganger, ikke sant? Og selv om han... Så hvis du bare klarer å treffe han... Nei, ikke noe. Ikke bruke opp alle. Han prøver å bygge seg en liten sånn base. Markus, har du diamond chest? Diamond chest plate. Det beste hadde vært om du rett og slett bare kom deg inn og bare sleia han med sverddelen. Hvorfor tok du ikke... For du kunne for så vidt ha klart å liksom bygge deg litt ut på din, da. Markus, du må ta det litt. Ta wood. Hørte noen? Ja, vent litt. Jeg ser ingen andre i det området rundt deg. Jeg vet ikke hvor de andre er. Men ok. Du driver å skyte på han. Han driver å gjemme seg. Han lagde seg den basen, da. Markus, du må ikke bruke opp all skudda dine, da. Han holder på å falle ut, da. Nei, ikke skyt nå. Hvor mye liv har han? Det er et godt spørsmål, egentlig. Jeg vet ikke hvor mye liv han har. Oi, det er bare dere to igjen. Ja, det er bare de to igjen. Da må du lage diamond chest og alt, Markus. Han tar det ikke noe mer. Diamond chest og diamond chest plate. Chest plate. Det var ikke diamond chest, det var diamond chest plate. Chest plate, da. Har du... Åja, du kan bare... Kan du lage deg et crafting bord, da? Lage deg et crafting bord, da. Det kan du gjøre. Jeg må bare se på noe. Han gjemmer seg. Han gjemmer seg helt sykt, egentlig. Så hvis du bare kjapper deg. Ja, der ja. Sånn. Nå kommer han. Snart. Chestplate, kjapt deg. Markus er ikke god på PvP, så han må skynde seg nå. Er ikke god på det? Nei. Skal jeg vise noe kult? 360. 360 nobo. Klarer du det her? Ja, men han gjemmer jo seg, han pysen. Ja, han gjør det, så du må egentlig bare bygge deg over til han dritkjapt og bare sleie han. Ja, men jeg har jo ikke noe blocks. Herregud. Du har ikke noen blokks, nei. Ta den øksa du har, kutt ned litt av det treet du har, og så bare... Det der skulle ikke jeg ha gjort! Gjør det om til planks. Oi! Hopp over til... Ok, gå over til andre siden og ta det treet her. Hva skjedde, Martinus? Øyet mitt. For de som ikke vet, så har de gutta prøvd chili. Vi har gjort noe som er sterkere enn chili, og så har Martinus gnudd sine øyne som en... Se, nå prøver han! Snep! Det er helt sykt! Stakkars folk! Oh my god! Det er svir! Vi må få i denne her, altså.
hvordan går den? Ok, klarer du det? Det altså, jeg tror det eneste muligheten ja, skal planks stikke over den andre siden. Det her klarer du. Ok, nå skal jeg følge med på om han, han ser på det her. Skal vi se. Han på toppen der nå og lager lavavegg. Han står det bare med hodet. Han står bare der, ja. Det her... Du skjøter han ned fra veggen hans nå. Men den der, han satt ut... Han satt ut lava, hva liksom poenget med det da? Altså, jeg skjønner at du ikke kommer noe sted, men... Nå kommer han, nå hopper han. Oi, hvorfor gjorde han det da? Nå må du fortsette å grave over tid. Han gjør det alltid i... Jeg ser den der. De kan hoppe. Nå hører han golden apple. Han spiste golden apple da. Å, jeg begynner å miste ting her, ass. Din potet. Med ekstra søs. Få bygg deg opp over han, og så hopper du ned over han. Opp, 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 opp. Ok, nå bor jeg. Der, oi. Å, takk. Er du i øyet? Wow. Ikke sølgelig. Ok, bra. Stakkars. Han, jeg vet ikke hvor lang tid tar dette her, da. Sinnssykt lang tid det tar. Ser ut som vi kan bare ha en runde Skywars. Ja. Snipp, kom igjen. Come on, man. Come on. Ok, ta bygg deg rett over, bare YOLO, og så går det over. Let's do this. Vent, han kommer opp dit. I don't want to anymore! Det var game over. Det var game over. Du klarte deg bra, da. Det varte ganske lenge. GG. GG. Woohoo. All right. Gjør det, da. Eller var det min video? Nei, det var min video. Det var vår video. Tusen takk for at dere så på. Det var utrolig gøy å spille. Det er samme med deg igjen, Truls. Veldig gøy. Takk. Veldig gøy. Så da må dere huske å like, abonner og del videoen hvis dere har lyst til å se mer av dette. Så ses vi senere. Ha det!